noensinne vært I dyreparken før? Ja, det har jeg når jeg var 8-10 år, tenker jeg. Var jeg I dyreparken med familien. Hva ditt beste minne fra dyreparken? Det Kaptein Sabeltann-showet. Det egentlig det eneste jeg husker. Jeg vet jeg var I dyreparken, men jeg husker ikke noe av det. Men Kaptein Sabeltann-show husker jeg ganske mye av.